Så hvis du opplever noe som du synes er vanskelig på nett, som du ønsker å få hjelp med, så kan du ta kontakt med oss. Hvis man søker hjelp raskt, så kan det ofte være enklere å fjerne bildet, og kanskje så har det ikke spredt seg så stort omfang. Det er veldig viktig at voksne blander seg inn og hjelper til, sånn at man lærer seg å takle det. De som har delt det, er de som har skyldet, ikke det er bildet av.